Hei alle sammen. Ja, det en pris til vi må dele ut i kveld. Sånn det. Og jeg leser med stor glede. Om vi ser tilbake til teatrets opprinnelse, ser vi at teaterkritikken, eller i alle fall det i skrift å reflektere over og diskutere scenekunst og drama, om ikke akkurat like gammel som teatret, så i alle fall ikke langt ifra. Scenekunsten ledsages gjennom historien av diskurs. Uten denne ville det være vanskelig å gå tilbake og forstå tidligere tiders praksis, like mye som kritikken og refleksjonen har hatt en viktig funksjon i samtiden for generasjoner av scenekunstnere og teaterpraktikere. I dag denne diskursen under press. Teatervitenskapsfaget svekket, og scenekunstomtaler og kritikk lever på nåde i hovedstrømsmediene. Noen betrakter det som et forfall, andre ser mer pragmatisk på det, men uansett vi alle enige om at den skriftlige refleksjonen over faget vårt må opprettholdes, og at når samfunnet rundt oss svikter, så må vi ta skjeen i egne hender. Hedderkomiteen ønsker å hedre en person hvis redaktørgjerning i 20 år har stått helt i sentrum for opprettholdelsen og utviklingen av samtalen om scenekunst. Vi ønsker å gi vår ærespris til en redaktør som mer enn noen annen og med en nærmest uforståelig arbeidskapasitet har løftet oss, engasjert oss, fått oss til å sammenligne oss med hverandre både her hjemme og der ute, og som ikke minst har oppfordret bransjen selv til å reflektere, skrive og intervjue hverandre, og som, har gitt plass til fyldige og godt belagte kritikker. Tidsskriftet hun redaktør for blitt kalt et av Europas beste på sitt felt. Det det sikkert også. Men viktigst det at det til for oss. Vi dypt takknemlige for den innsatsen som lagt ned, og dermed stor glede vi overrekker Hedderkomiteens ærespris til redaktør av Norsk Shakespeare-tidsskrift, Therese Bjørneboe. Dette hadde jeg jo aldri ventet meg, så jeg var jo helt sikker på at Anne-Marit Jakobsen skulle få den. Altså, jeg føler liksom at jeg blir litt feil, altså. For hun en av mine store favoritter. Det utrolig hyggelig da, å få denne prisen, for rett og slett altså mest fordi at det trengs et løft for dette tidsskriftet som jeg redaktør for, som selvfølgelig har krevd kolossalt mye idealistisk arbeidsinnsats, men som et kollektivt prosjekt, og som fordi at det finnes så mange fine skribenter, og det så morsomt å kunne knytte forbindelse mellom fagmiljøer i Norge og utover i andre land, og enkeltpersoner. Og så synes jeg det har vært veldig moro å få teaterfolk selv til å skrive. Fordi det jo en myte som sitter sterkt i det at særlig kanskje skuespillere ikke intellektuelle eller tenkende mennesker. Og jeg synes jo at det har vært veldig viktig å få utfordre og få folk til å skrive, fordi det jo så mange innmari sterke stemmer der ute, eller
her oppe, som vi har sett I kveld. Så du fyller altså 20 år I år, og det jo veldig hyggelig at Hedda-komiteen har, det vel sikkert foranledningen for dette også. Så det får vi komme tilbake til å feire på høvelig vis. Så håper jeg at den rapporten som ble levert og skrevet nå denne våren for Kulturrådet, om kulturtidsskriftenes betydning og stilling, som hvor Shakespeare-tidsskrift et av de case studiene der, og som jeg vet at Kulturrådet selv har anbefalt videre til, eller som ligger bak en søknad fra Kulturrådet til Stortinget og departementet om å øke tidsskriftsstøtten. Det veldig, veldig viktig at I den tiden som vi lever I, at det finnes tidsskrift, hvor man både rekrutterer og utvikler kritikk og går litt mer I dybden enn det som man kan gjøre I Dagsavisen ofte, og som en sjanger som truet, som dere vet. Og så vil jeg oppfordre alle her, og det mener jeg virkelig veldig alvorlig, om å tegne abonnement.